Comb your hair, she said. The train whistle began to blow while the girl was combing her hair. The woman dried the sweat from her neck and wiped the oil from her face with her fingers. When the girl stopped combing, the train was passing the outlying houses of a town, larger but sadder than the early ones. Svein, det får jeg virkelig sige, de har gjort store fremskridt med engelsken. Hvis du fortsætter på den måde, vil deres karakter betydeligt forbedres, unge Skærsnes. Tak skal du have, frøkener. Jeg har jobbet rimelig længe med det. Christian, fortsæt. Du, er det norsk nå? Nej, det er ikke norsk nå. Det er engelsk. The woman moved her head silently. The priest crossed to the other side of the railing, took out of the cabinet a notebook covered in oilcloth, a wooden penholder and tak, Christian. Karl-Oskar, kan du fortsætte at læse? Vent bare et lite øjeblik, frøken, for jeg synes at Christian læste så fint. Det er sjældent jeg hører engelsk udtalt på en så fin måte, frøken. Kan han ikke læse bare lidt grann til? Helt enig med Slim. Karl-Oskar, det var meget uvanlige ord fra din side. Men jeg går vel ud fra, at vi alle ændrer os lidt med tiden. Christian, et lille stykke mere. There was more than enough hair on his hands to account for what was missing on his head. Which tak, grave... Christian. Karl-Oskar, din tur. Bare lidt til. Læs! If you feel like doing anything, do it now, said the woman. Later, don't take Karl-Oskar, det afsnit har Christian allerede læst. Åh, jamen, det er et slik et vakkert afsnit. Ur. Og Karl-Oskar, din stemme, den minder mig nu mere om Sveins stemme. Ja, altså, Svein og jeg, vi har jobbet mye sammen i det sidste, og det er klart at vi blir gjensidig påvirket av hverandre. Vi har bestemt oss for å skjerpe oss engelsk, og det er klart vi blir jo påvirket av hverandre. Jordan, fortsett. Eat it if you're dying of thirst. Above all, no crying. The girl nodded her head. A dry, burning wind came into the window, together with the locomotive's whistle and a clatter of the old cars. The woman folded the plastic bag with a complete picture of the town on that bright August Tuesday shown in the window. English short stories read by D.F. Leonardsen. Skal man få det? Til rektor! I dagens religionstime, som den siste for jul, så skal vi komme inn på selve julens budskap, nemlig budskapet om frelseren, som i henhold til den kristne tro gikk omkring på jorden for omkring 2000 år siden. Vel, så spørsmålet som vi skal samtale om er følgende. Hvem var egentlig Jesus? Jesus var den første kommunist. Det var det han virkelig var. Han var en revolusjonær som gjorde opprør mot datidens religiøse ledere, maktmennesker og de kapitalistiske systemene. Nemlig. Svein, kutt ut den der håpløse politikken din da. Det er en stor bløff hele greia. Jesus han var en stor tryllekunstner, ikke sant? Han var flink til å mikse og trikse litt og fiksa det han drev med. Så var han flink til å prate for seg. Derfor følte det en del folk etter han, og det skjedde ting. Det er ikke verre enn det. Svein, nå synes jeg de er noe til historieløs. Ja, det er jo det. Vår tidsalder begynner tross alt med Kristi fødsel. Ja, ja. Flere synspunkt. Amalie? Jeg tror det er særdeles viktig å ta vare på den kristne kulturarv. Jeg mener, vårt lands lover bygger nettopp på den kristne kulturetikk. Og gode verdier er, ja, slik jeg ser, av stor betydning for samfunnet. Og selv synes jeg er ganske kristelig. Jeg mener, jeg er selvsagt barnedøpt, jeg er konfirmert, og nå på julaften går jeg selvsagt i mitt årlige besøk i kirken. Er det ikke flott med slike gode familietradisjoner, dere? En riktig god refleksjon, Amalie. Moden. Ja. Mathilde? Altså, Jesus var jo den første hippie. Jeg mener, han var en god mann som snakket om fred og kjærlighet. Han sa for eksempel det at vi skulle elske hverandre. Så skjønner jeg. Ja, jeg synes det er fint. Make love, not war. Jeg mener, både Jesus, Gandhi og John Lennon er jo alle talsmann for fred.
Ja, Jesus var så full av kjærlighet og var så glad i alle barna. Du, lille Bertha, har du lest kirkehistorien du, eller? Det er en som lagt blodspor som følger Jesus Kristus tvers gjennom hele historien, altså. Bare krig og drit gjennom hele veien, og vet du hva? Dagens kristne erklærer krig mot alt som kult. Nei, til alt som kult. Det som riktig, det å dra på sånne kjedelige kristelige møter, høre på gamle kjæringer, synge med guttene oppå her. Det bare en ting som sinnssykt kult med kirker. Hæ? Og det at de brenner noe helt sinnssykt godt. Religion mot byen, religion noe mørkt. Religion noe sviveri, religion noe. Gud av Krist og Jesus, samme grei av det. Alla jalla pave, da får man til å le. Buddhisme og hinduisme er noe svideri. Overtro lureri, kristendom og jødedom har regler og bud. Akut forbudt. Islam med turban, ja, imam brøy, det for Allah, en skutt nu i Hanna. Mekka, Roma, Jerusalem, det sky som presten, kvi som presten. Hormoner, det Jehova, svitt med alle mann. Stinker like ille, tenk at det går an. Sier teologer og kristne like sånn. Vi tar penger dine, skjønn deg hjem deg da. Hinduisme og buddhisme er noe svineri, overtro lureri. Kristendom og jødedom har regler og bud, han kult forbudt. Islam med imam turban, ja, bøy deg for allers kuttene vi hamna. Mekka, Roma, Jerusalem, sky, for best ligger vi som pest. Religion noe sviner i overtro, lurer i svermeri. Ja, vi bare spiller opp i 20 år, 30 år, 40 år, 50 år. Lever opp i å herje og frike og rocke og dope. Og så vil jeg dø! Jeg er helt enig med deg, Slim. Altså, religion er det verste som finnes, altså. Ja, altså religion er å følge en masse bud og regler og forordninger og ritualer som liksom skal følge for at Guden skal godta deg, ikke sant? Men altså, hvem var Jesus, eller hvem er Jesus? Jesus kom her på jorda med en menneskelig skikkelse for å vise hvem Gud er og hvordan Gud er. Jesus var stadig i konflikt med datidens religiøse ledere, Slim. Fordi de bare var opptatt av å følge disse her budene og reglene i stedet for å virkelig elske Gud og vise Guds kjærlighet til andre mennesker. Ok, da møtes vi på at han var en revolusjonærs opprør mot det kapitalistiske slaveriet. Ja. Ja, på en måte så kan han si at han er en opprører, Henrik. Men ikke mot det som du snakker om, det var mot noe mye dypere. Altså, Bibelen kaller det for synd. Altså, det onde i mennesket, roten til alt ondt, krig, ufred. Altså, han kom for å gi fred, Mathilde, men ikke den freden du snakker om. Altså, det var noe mye, altså ved å ta bort synden i de menneskene som trodde på han, så fylte han dem med sitt liv og sin fred. Og det er noe annet enn sånne religiøse greier, altså. Ja, men Kristian, hvordan kan det du sier være sant når kirkehistorien er full av sånne der blodige henrettelser og korstog i Jesu navn? Jeg mener, hvordan kan det du sier være sant når det har skjedd så vanvittig mye sprøtt? Jeg skjønner hva du mener, Lis. Altså, det er utrolig mye dumt som har skjedd av folk som har kalt seg kristne, men hvis folk kaller seg kristne, men gjør noe som er stikk i strid med det Jesus sa, da har de like lite med kristendom å gjøre som, ja, som Henrik har med unge høyre å gjøre, ikke sant? Det var godt sagt, det skulle i hvert fall ha. Hvis du ikke tror det Jesus sa, hvorfor kaller du deg en kristen da? Kristendom er ingen religion, men et forhold til en levende person. Jesus sa om seg selv at han var den eneste veien til Gud, en frelser for enhver som tror. Hvis du tror på det som Jesus sa, hvorfor blir du ikke like så godt en kristen da? Kristen liv er ingen liturgi, men et liv fra Gud med mening. Glem alle tradisjoner, glem all historie. Glem kristne religionen, se på Jesus selv. Jesus var en virkelig revolusjonær, men ikke en med våpen eller gevær.
Vel, vel, det var vel i og for seg ganske mange forskjellige synspunkter det da, på hvem Jesus var. Er. Nu vel. Vel, la oss nå endelig huske på, nå som vi går mot jul, at vi i hvert fall er snille mot... Hallo! Hold fred! Ikke. At vi i hvert fall er snille mot hverandre. Snille mot hverandre, ja. I denne julehøytiden. Og så vil jeg bare si til dere alle sammen, riktig god jul! God jul! God jul! God jul! Du, Christian? Ja? Skikkelig bra låta du lager. Synes du det? Ja. Jeg lager de fleste sammen med Andreas, da. Vi spiller samme band, vet du. Oh, ja. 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 Men du, hva er det bandet heter for noe? Lazarus. Ja. Vi må nesten stikke, altså, for vi har litt dårlig tid. Men du, skikkelig fine tekster du lager også. Nei. Mener du det, Tommy? Ja. Ja, det mener jeg. Er du kristen, eller? Nei, ja, ja, du trenger ikke å rope ut av hele plassen her, da. Svein, Funk, Svein, Slim. De kommer etter dritmelodret ut. Tommy, så bra at du er kristen! Ja, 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 ja. Ta noe litt mer ro, da. Du, jeg og Andreas, vi bruker å be sammen en halvtimes tid før skolen begynner, i klasserom 4 her nede, sammen med et par andre. Bli med på det, da. Bli med på bønnetimen. Be her på skolen? Dere er jo... Det var noe sånt. Ber her på skolen? Ja, ja. Du kan forresten være med og be for Henrik. For at jeg og Andreas vi har en idé om at vi skal gi han en bibel til jul. Bibel til Henrik? Mm. Dere er jo helt gæren. Henrik har kommet til å... Lese den, kanskje, hvis vi ber. Du, jeg og Andreas vi har innmari dårlig tid. Men det var innmari kult at vite at vi er flere som er kristne i klassen, ikke sant? Ja. Da kan vi stå sammen. Ok? I dagens religionsting så skal vi ha noe som det ikke burde være noe spesiell divergens om. Men som allikevel kan være interessant å belyse fra forskjellige synsvinkler og synspunkt. Nemlig, det er darwinisme kontra kreasjonisme. Nei, ta oss og snakk sånn at det går an å skjønne hva du mener da. Ja, så det vil si at hvem har rett? Kreasjonistene, de som mener at det er en Gud som står bak det hele, som har skapt verden og vår tilblivelse. Eller er det sånn at det er darwinismen? De som mener at det er en evolusjon, et smell, en utvikling som har gjort at jordens tilblivelse og universet er slik som det er. Spørsmålet er, hvem har rett? Klart vi stammer fra apene, er jo bare å se på Henrik, det. Hæ? Ja. Lennarsen, det er ikke noe å diskutere engang. Jeg mener, det er jo vitenskapelig bevis. Det er blitt finne beinrester helt fra ape til menneskets utvikling. Bortsett fra The Missing Link. Den finner de aldri. Klart den finner en Missing Link. Han kan dukke opp når som helst, da. Ja! Stopp! Hva er dette her? Hjelp meg da! Menneske, hjelp! Madsen, Madsen, hjelp meg! Kjære gode tid! Gode tid! Dere må komme! Hallo! Stopp en hal! Stopp en hal! Stopp en hal! Hallo! Stopp en hal! Stopp! Gode tid, jeg tror jeg er på tid. Hallo! Orden, skjøtt, sinnet! Dette er noen opprør! Hallo! Stopp, stopp, stopp! Kom her! Nei, ja, stopp en hal! Stopp en hal! Hallo! Stopp! Hvem har vi så her? Hva? Hva? Kalaskar! Din gorilla! Og du, Svein. Din punkterte halvnote. Hva er det en halvnote for da? Gutter, dette går for langt! Til rektor, mener dere! Til rektor! Til rektor. Kole tid, vel? Jeg har aldri vært like naket i dag. 3D-en hatt det. Kåren.